Hei, Torkil. Hallo, Silja. Du, når jeg troppet på som teatersjef, så var du en regissør som jeg hadde veldig lyst til at du skulle komme på teatret. Og egentlig så du en regissør som jeg hadde lyst til å jobbe med veldig lenge, allerede når jeg var på teatret vårt. Husker du vi snakket om, om den bølgeforestillingen til Eli Rygg? Ja, stemmer. Så du en regissør som jeg har hatt på blokka, i mange år, og som jeg hadde veldig lyst til at jeg skulle gjøre noe. Og spesielt siden du også bor her i området, så tenkte jeg at det var herlighet. It's a dream come true. Og så begynte vi å snakke om hva er det du er interessert i, og hva er det som kunne passe for teatret. Og da hadde du jo egentlig flere kjempespennende prosjekter. Men det jeg kanskje kikket aller mest på, det var det som da hadde arbeidssitteren Værnskogen, og som handlet om bonden og bondens kår og landbrukspolitikk. Og så er jeg veldig nysgjerrig på å høre deg snakke litt nå om hvor den ideen egentlig kom fra. Ja, landbrukspolitikk, det er jo knusktørt. men så er det egentlig ikke det heller. Kan man kanskje begynne med begynnelsen. Jeg kommer jo fra en landbruksbygd, eller tidligere landbruksbygd, og jobbet mye som avløsere når jeg var ung, og sett veldig mange forskjellige typer gardsbruk, og jeg har sensa lenge at det har vært noe som ikke stemmer, som jeg aldri liksom har tenkt så veldig nøye over det. Men så har jeg også havnet i mange samtaler der jeg har blitt dratt mer og mer inn i noe, og ikke så rent sjelden hendte det at jeg satt og drakk heimbrygg med han Agnar Tingnes, og han snakket alltid om Helge Bergo. Ja, hørte på han snakket om Helge Bergo og Helge Bergo, men ok. Så dør Agnar, og så får jeg fat i en bok så han hadde, så Helge Bergo har skrevet, med et avvikling av den norske bonden. Jeg begynner å lese den, og det begynner å åpne seg en vær av problemstillinger som er uhyre viktige, synes jeg. Og så får jeg lyst da i 2014 til å ta tak i dette her. Og da har jeg ikke jobbet med noe sånn dokumentarteater i særlig grad før, men det har Aslak Mo. Så jeg høgger tak i han og sier, du må hjelpe meg, for nå skal vi lage noe på dette her. Og han blir med, og vi starter et stort researcharbeid som går på både litt landbruk før i tida og nå, og mattryggleik og import av kraftfôr og fôrressurser, sånn og sånn, svært kompleks. Havner jeg i en situasjon der jeg plutselig ikke kan gjøre dette mer. Og Aslak mottaker over det prosjektet og lager en veldig fin forestilling som handler om mattryggleik, og den ble sendt i DKS. Og fikk tror jeg var også et viktig arbeid som handler om nåtid og fremtid, men det jeg satt og brant inne med, det var historien bakover tid, hvordan landbruket utviklet seg, og da kanskje spesielt med fokus på bondelaget, da ble jeg et slags omdreningspunkt. Før du kom og spurte meg, så hadde jeg allerede pønsket ut at jeg skulle til å lage en podcast om dette her. Fått litt penger av fritt ord og begynte å arbeide så smått med det. Og når du spør meg da, så sier jeg, dette må nå kanskje kunne være noe. Og da setter du kleppen i meg en gang og sier, ja, vi må gjøre det nå, og vi må gjøre det til høsten. Og nei, jeg har ikke tid til, men ja da, så skal vi da. Og det passer jo bra i ditt konsept da du skal turnere i Grendahus. For i Grendahusa, der foregikk de lokale bondelagsmøter. Så da måtte dette passe perfekt å diskutere landbrukshistoria i rammene til et bondelagsmøte. For å, ja. Så der begynte det. Og jeg kan jo bare fortsette å prate hvis du ikke vil smette i noen spørsmål, men nei, jeg tenker kanskje det er spennende for de som hører på. Vi har snakket om, ja, det er landbrukspolitikk, og det er tørt, men det er egentlig ikke det. Men hva handler det om?
Nå ble denne forestillingen her, sånn som den har utviklet seg, nå må jeg si at vi har skrevet teksten i løpet av prøveperioden. Jo, stakkars skuespilleren fikk jo den nå nesten nylig rykende fersk og skal sitte og bygge 2 timer sitter han og jobber med nå. Nei, det var rett og slett en slags visjon om å ta en sveip godt bak i tid. Og til mer vi arbeidet med, at det mer og mer sentral var til Helgeberg. Men det jeg hadde lyst til var å se på hvordan ideologien og tankesettet i bondelaget forandret seg 10 år for 10 år. Og da ble rett og slett Helgeberg en ganske interessant omdreining å fortelle, for han har gode analyser. En av scenene foregår på Voss i 1939. Der kommer Helge Bergo som 16-åring for det store bondelagsmøtet på Voss, der er Johan E. Melby, bondehøvdingen. Han var leier i Norges bondelag. Han var med helt fra starten i 1896, og var leier like til 1941. Og 1949 så heldte han en tale der på Voss, og det er et svært møtetelt, det er 5000 mennesker inne i det teltet på Voss. Folketoget dagen etterpå, det er 10.000 mennesker. På den tiden så var kultur det viktigste i bondelaget. Økonomi og slike ting var nødvendige ting, men var kulturen som var det viktigste. Og han sier at en organisasjon som kun er opptatt av økonomi, eller vet ikke om det var det ordet han brukte, bare det utspirer i seg. Og jeg tror han ble en slags Jim Morrison for Helge Bergo. Ja, en helt. Og det er den ideologien der som ble veldig viktig for han. Etter krigen så tek Helge Bergo og startet opp det lokale bondelaget i Eksingedalen. Og jobbet som bondelag i noen år og er med i organisasjonen, vervet masse medlemmer og reiser til Kanada noen år. Så gruvarbeider. Da får vi se det amerikanske farmarsafonet, det svære omveltningene som skjer der borte da. Og der virkelig småbønder blir presset ut, og den svære agroindustrien teker over. Så kommer han tilbake igjen til Norge ut på 60-tallet, og så kjenner ikke han igjen helt hvordan bondelaget er. Og får en slags oppvåkning når han finner en bok av Ottar Brox. Og der finnes det et miljø på Ås, så driver og gransker liksom tilhøver i landbruk og varsler om det. Da. Og dette vil han ta opp i bondelaget. Hvor stiller bondelaget seg til spørsmålet her? Og på et årsmøte i Hordaland bondelag så er det at alle vil være med og diskutere disse tingene. De skal lage et stormøte. Det er for at de vet det kom. Men det ble aldri noe sånt stormøte. I stedet for så kommer sentralledelsen fra bondelaget og sier at det ikke er trang for noe sånn debatt. Og til og med latterliggjør Bergo for å diskutere disse tingene her. Så da ble man veldig urolig. Og med dette så bakteppet så går vi altså og får høre taler fra Johan Melby, den store bondehøvdingen da. Vi møter Arne Rostad som tek over til krigen, og som fortsatt har den gamle ideologien i bondelaget med seg. Vi møter Halvard Eika, og vi ser hvordan plutselig Arbeiderpartiet, som jo er bygd på tidligere på LO og Fiskarlaget og Norges Småbrukarlag, som er de 3 store søylene der i Arbeiderpartiet, og by og land og hand i hand og alt dette her som var før krigen, så gjorde Arbeiderpartiet så sterkt i landsbygda i Norge da. Plutselig så skifter alliansene, og Arbeiderpartiet går over og går i samarbeid med bondelaget. Og begge to skifter retning. Så her har vi med noen partier av Gerhardsen inne, og kommer sine føringer, og vi ser videre hvordan ting plutselig dreier seg ideologisk. Det er en historietime, men det er sitt fra taperenes side. Og vi går videre fremover selvsagt, og vi treffer Jan Melby, sånn til Johan Melby, og alle disse bondelagsleierne, de føler at de må utføre de endringene som de føler at tida krever. Og de store, store endringene er jo, det heter jo strukturrasjonalisering, som gjør at
færre skal producera mer billigare. Ja. Og det jo, alle kan jo synes dette greit, og mange vil kanskje også synes det helt greit at vi kan jo legge ned alt norsk landbruk, og heller importere ting. Det billigere å importere ting fra utlandet enn å lage det selv. Mm-hmm. Det bryter veldig med bondelagsideologien fra før krigen, da, der man skal vri gullkorn ut av Norges fattige jord. Men så sier Bergo da, da at ok, hele Norge er bygd rundt landbruk har vært. Og etter krigen så var det en 350 000 årsverk i norsk landbruk, fordelt på en 225 000 bruk. Flesteparten små eininger. Flesteparten deltidsbønde. Alle hadde noe småttere ved siden, om det var skog, eller om det var noe annet pusslet med i bygda, eller om det var litt industri, eller om det var fiske, eller sånn. Det er klart det er mange som vil kunne si da, at nei, sånn kunne ikke vi hatt det nå, det er bare svelt i hel bruk. Og det er klart, klart det er det, men så likevel Norge er laget på den måten. Så når en tek ut landbruket fra bygdene, som jo er resultatet her, og heller dirigerer inn til større eininger, eller kanskje en bonde som må drifte i hel bygd, sånn som det er nå, så forsvinner etter hvert, hvis man ikke da klarer å fylle opp med annen næring, så forsvinner folk. Så legger man ned skolen, og så legger man ned butikken, og så har man plutselig tapt et enormt næringsgrunnlag, og et livsgrunnlag for mange. Og Arbeiderpartiet, dette er jo kjent, de vil jo gjerne flytte folk. Det var jo en viktig del av Gerhardsen sin prosjekt, både å heve lønningene til bøndene. Det var vedtatt 1947, jamstillingsmålet. Alle bønder skulle tjene like mye som industriarbeidere. Og så ville de, og så skulle man ha arbeidskraft til industrien. Og dette fikk han da til gjennom at noen få skulle produsere mer billigere. Og da var det meningen at bøndene skulle få det overskuddet fra den rasjonaliseringen. Mm. Det skjedde jo aldri. Ja. Så da ble det å flytte masse folk inn i byen, og da sier jo Bergo da at de jobber jo ikke i industrien, disse folk her. Det er bare fåtallet som jobber i industrien. De jobber mest med å bygge hus seg selv, bygge veier, bygge kaféer, bygge skoler, bygge barnehager, bygge sykehjemmer og hva som måtte til der. Og du har fått en sånn voldsom fortetting der. Alle ressursene har gått dit, og de små bygdene som kunne vært et bra liv for veldig mange mennesker, det legges ned. Og er det sånn vi skal bruke ressursene våre? Det er jo et spørsmål han stiller da. Jeg tenker at før jeg begynte å jobbe med deg med det her, da, så er det jo en tanke liksom, at man tenker sånn, ja, men det er jo bare et hurtigtog, det er utviklingen, er det noe annen måte det kunne vært gjort på? Og så synes jeg det er veldig spennende det som du har sagt. Ja, selvfølgelig er det det, og de eksemplene også finnes når du har snakket om Schweiz og Østerrike, og at det finnes en det finnes et alternativ, da. Ja, ja, og dette handler om hvordan støttesystemet er innrettet. Ja, nå skal ikke jeg fortelle hele forestillingen, det må vi passe oss for, men det er klart, det har vært gjort noen prioriteringer her som gjør at man har fått den demografien man har fått her til lands. Ja, riktig som du sier, i Schweiz og Østerrike så er det et helt annet støttesystem som gjør at det en får støtte ikke for mengden produserer. En får ikke støtte til å bygge svære nye fjøser som koster masse penger, som gjør at du ja, må sette deg i store gjeldssituasjoner. Sånn. De som får støtte er de små, med store driftsvansker. Og der har du, hvis du ser fjellbygden i Schweiz og Østerrike, så har du en helt annen fokus der på hvordan løser disse tingene her, enn det som har vært trenden her. Så dette er også en del av Berg og sine ting da. Så det var noe da. Vi reiste opp til Eksingedalen i 2014 og besøkte Helge Berg. Og jeg fant ut at han levde.
Så ble jeg så glad. Han var da 91 år, og tok imot oss. Og han, vi har 10 timer med lydopptak av han, der han blant annet sier at jeg er ferdig med alt dette her, sier han. Men hvis dere kan bruke noe av det, så kunne vi da. Nå dør jo han i 2019, og i samtalen jeg har hatt med familien hans og sånn, så har vi fått da løyve til å forvalte dette materialet her, og det å lese gjennom manus og sånn. Men i det arbeidet vi har gjort, så har vi også snakket med veldig mange andre mennesker som har vært sentrale i landbruk og i denne utviklingen her. Og senest nå i forrige veke så har jeg fått kontakt med det gjenværende miljøet på Hitra, der etter de store slagene i landbruksutviklingen står, når du kommer inn på 70-tallet. Der senest i stad for en times tid siden ble jeg oppringt av Bergljot, som var sekretær, eller tok referat under det store møtet på Hitra, 9. oktober 1975. Og kunne fortelle at hun har alle notatene der, og det hadde hun letet frem, og hun kunne bekrefte og nyansere de delene av forestillingen som handler om det som skjedde på Hitra, for eksempel. For du har gjort et enormt, skal vi kalle det, detektivarbeid, eller i hvert fall samle så mye forskjellig informasjon, da. Det er jo, når vi sitter nå og ser på hvem skal krediteres i program og kilder og sånn, så liksom vokser frem hele den mengden av materiale som du har funnet over tid, også i den perioden som har vært nå. Men hvordan er forskjellen, da, hvis du kan si noe om det, i det å lage noe som er fiksjon, og det å lage noe som er dokumentarteater? Ja, du må jo si noe som er Helge Bergo sine ord. Det er jo det at det er menneske med i spillet. Mm. Og da snakker han også i forhold til landbruk, selvfølgelig. Og, nei, men det er jo klart, her er det ekte menneske, og alle skal behandles med stor vørne. Og alle som er med i det stykket her har sine perspektiver. Nå er jo de fleste som er med i det stykket her gått ut av tida. Det er to som jeg i hvert fall vet om som er her enda. Det er Arnfinn Aune fra Hitra og Per Harald Grue, som jeg har hatt flere intervjuer med og sendt over tekster og kan stå sånn. Mm. Men alle må forstå det at uansett hva prioriteringen som blir gjort, så har alle som har vært med på den utviklingen hatt si overbevisning og tenkt på hva som er rett for seg, og alle som er med. Jeg har hentet tekstene til folk fra offentlig tilgjengelige kjelder fra taler de har holdt med sine egne ord. Vi har hentet tekster som kommer fra referat fra stortingsdebatter. Vi har hentet referat fra utgitte, publiserte taler. Vi har hentet tekster fra samtaler som vi har hatt. Så folk stort sett i stykket framstår med sine egne ord, eller i alle fall med sine egne tanker. Og man prøver å balansere dette her. Man må forstå hvert enkelt menneske ut fra den konteksten det er i. Og så må publikum, nå hørte du i sted at jeg kanskje hadde noen tanker om, eller i alle fall Helge Bergo har noen tanker om hva som har gått tapt med de prioriteringene som ble gjort. Men det ligger selvfølgelig mange prioriteringer. Jeg forstår Gerhardsen også. Han hadde et land som skulle gjenreises. Og de fleste vil nok si at da han prioriterte ble veldig bra for landet. Vi fikk lave priser på mat. Det var kanskje et av hovedmålene hans. Og det var viktig for industriarbeiderne og alle at maten ikke var så dyr. Det ble kompensert gjennom subsidier til bøndene. Det var ment som en midlertidig overgangsordning til man fikk få nok bønder til at det skulle gå rundt av seg selv. Det skjedde dessverre ikke. Eller, dessverre, jeg vet ikke. Men man alle hadde sine prioriteringer, og ja.
Helge Bergo sin drivkraft, den ganske fin. For jeg tror bare han hadde en veldig åpen rettferdighetssans. Jeg tror han mente at alt skulle være ærlig. Mm. Hvis man skulle gjøre disse endringene på kort tid, så kunne man kanskje ha sagt det høyt at en av 10 bønder skal vekk i løpet av så mange år. Nei, tull. 9 av 10 skal vekk i løpet av så mange år. Ja. Mm. 90 av 100. Altså, det er litt, så ville det være ærlig sagt, men det hadde jo vært kjempedyrt. Da måtte du finansiert det der. Eller har det der kanskje skjedd gjennom et system som gradvis har hatt dette innebakt i seg. Og det er noen nøkkelord her som heter effektivisering. Og ja, vekst er også et sånt ord som ligger der som noen sånne djupe, djupe føringer i veldig mange system, og som gjør at som styrer måten ting blir gjort på. En digresjon. Jeg har satt i kommunestyret en periode, og hvert år så oppdager vi en helt absurd ting. At den kommunen vi bor i må ha en folketalsvekst på 1-2% i året for å holde tritt med lønns- og prisveksten. Det er veldig få kommuner som kan så når dette. Det betyr at de som klarer det, det får mer penger, og de som ikke klarer det får mindre og mindre penger for hvert år. Det ligger inne noe sånn her merkelige føringer djupt, djupt inne i systemene som ikke blir endret på. Effektivitetskrav i landbruket, det er satt til 2,9% i året. Det betyr at det er 2,9% av alle bønder som skal yte næringen hvert år. Og det ligger inne i alle. Det ligger i bondelagets krav til staten, for eksempel. Det er sånn man skal finansiere vekst. Og så disse mekanismene ligger der. Og nå har vi et bondeopprør på gang. De bøndene som nå gjør opprør, bondeopprør 2021, det er de som var storbønde under Hitra-opprøret i 1975. På Hitra-opprøret så var det kjempe man fortsatt for de livsforvilkårene for de små gårdene. Men de problemene som Hitra-bøndene snakker om, det er det samme som de som demonstrerer nå. Det er bare at det har flyttet seg. Så det er nye og nye som skal ut forbi kanten. Nå var ikke meningen å sitte her og snakke politikk sånn sett. Jeg skal bare snakke om et teaterstykke. Men det er jo politisk teater. Ja, det kanskje det. Man kan jo si at alt teater er en politisk handling, men det går jo ned i noen strukturer som er større enn at du bare har sett på en tematikk. Men du går jo inn i stortingsmeldingene, inn i lovverket, inn i talene, og se på hvordan kunne dette skje? Vi er veldig opptatt av i hvert fall å balansere historien med det at man har letet etter vedtaket. Mm. Har letet etter eksakte formuleringene som ligger i botten av strukturerne. Og det gjør jo at deler av stykket blir ganske tungt, av og til. For stammespråk i landbruket kan jo være ugjennomtrengelig. Så jeg har lagt inn en liten bit der man forklarer fenomenet som overproduksjon. Man forklarer fenomenet jamstillings, hva det er for noe, der man skal forklare hva strukturrasjonaliseringen er. Det er mange sånne ord som man bare som færre inn det ene øyre og ut det andre øyre, hvis ikke du må. Så vi har tenkt i programmet å trykke en liten sånn her landbruket stammespråk for dummies. Mm-hmm. Som kanskje kan hjelpe på. Og så har du med deg en fantastisk skuespiller. Når jeg var og så den åpne prøven som dere hadde i Dale. Ja. Med Kyrre, som jo virkelig går ut og inn av disse karakterene, både med dialekt og med kropp, som jeg synes er jo et utrolig håndverk som levendegjør disse karakterene for meg fra 1890-tallet fram til i dag, da. Ja. Ingenting hadde gått uten Kjøre. Og han har en vanvittig jobb, men han er jo en fabelaktig skuespiller som lytter seg fram til et menneskes sjel gjennom en liten fragment av et lydopptak eller en liten tekstbit. Så han, jeg vet ikke, jeg har ikke telt over hvor mange roller han har, men han har sikkert opp under 20 som han er innom i løpet av stykket. Og så han framfører jo alt sammen monolog, der det er på en måte hans
forskning og baksing med materiale som er som vi føler, der det er hans ja, rett og slett leiting og undring som bringer han opp i møte med Bergo, og som tar han til alle disse her viktige møter og talene, og tar oss med inn i det Stortinget, og inn til Øksnesutvalget, og inn til Hitra-bønden, og det store møtet der, og tar oss med på denne reisen her. Så hoveddelen av forestillingen foregår på 70-tallet, det må jeg si, og de store kampene som skjedde fra 1970 til 1977. Og jeg tror det er interessant for folk å oppdage hvor likt alt det. Hvor like debatten er. Hvor like kravet til bondelaget er. Kampen for å oppnå jamstilling. Den har det har vært lovt da, og det har prøvd å få det til. Det er lansert ideen i 1937. Det er nå igjen noe de utad sier at de må vi få til. Men i praksis så har det bare vært, jeg tenker, det Så skjer det på en måte aldri. Men det er med å lokke, det er med å drive en fremover da. Ja. Sånn, jo, absolutt. Kyrre, altså. Han ble en fornøyelse å jobbe med. Ja. Jeg synes det er et veldig godt team. Ja. Ja. Ja, han er... Han er nok like engasjert som meg i det her stoffet. Og ja, og vi har pløgd oss grunnig gjennom ting og lese masse, og så har han funnet stykker, så fant jeg. Dette sa Halvard Eika i et intervju da. Ja vel, flott. Hei, her fant jeg et festskrift av Johan Melby i 1980, et liten passasjeintervju. Kanskje vi kan bruke noe av den teksten der. Og så finner vi små fragment her og der og der, og ja. Men han er så fin at han klarer da å gå inn og ut av disse rollene uten at man nærmer seg parodien eller noe respektløst. Han håndterer det så fint, synes jeg. Ja. Og det er også viktig for oss å håpe virkelig vi klarer i alle, på alle måter å balansere det, sånn at historien kommer frem som nyansert, selv om det er jo selvfølgelig et utvalg man gjør, det er en liten bit av historien. Og vi har et stort tilfang av materiale som ikke får lov å bli med her. Så da får vi se om vi... Får det bli en oppfølger? En oppfølger, ja. Ja. Det er fint. Titelen av stykket, det er Bondetinget. Hvorfor heter han det? Da er jo på en måte navnet på... Det på store årsmøter i bondelaget hvert år. Mm. Det er ikke det nødvendigvis heiter, men det er et bondeting. Men et ting, det er jo fra gammelt av både en lovgivende og en dømmende institusjon. Mm. Og i det her bondetinget så er det en gransking av historien og hva prioritering som er gjort, og man prøver å åpne opp sånn at mekanismene blir synlige. Det kan bli det er vanskelig å få øye på fra utsiden. Ja. Du, tusen takk for praten, Torkil. Jo, det var hyggelig. Jeg glemmer skikkelig til å se et ferdig resultat. Ja, jeg håper mange kommer og ser dette her. Virkelig. Ja, det føles veldig viktig. Så kan vi krangle om det etterpå, om det er sånn verden var, eller om det er annerledes. Vi får se. Ja.